denne seksjonen går vi gjennom generelle deler av Flex HRM Mobile. Du vil få en overordnet forståelse av funksjonene og hvordan man navigerer seg rundt i appen. Vi begynner med å logge inn, og for å logge inn angir du ditt brukernavn og passord og klikker så på Logg inn. Når du har logget inn, ser du ikoner for de funksjoner du har tilgang til. Under menyknappen øverst til høyre finner du Mine opplysninger og innstillinger for blant annet passordbytte og språkendringer. Når du går inn på en funksjon og vil tilbake til startsiden, klikker du på menyknappen oppe til høyre og velger Startside. Avhengig av hvilke rettigheter du har, ser du et antall ikoner i Flex HRM Mobile. Dersom ikke alle får plass på én side, kan du bla til høyre eller venstre for å se flere ikoner. Når du klikker på Mitt arbeidsskjema, vises klokkeslett for respektive dager i uken der du er skjemalagt. Ønsker du å se detaljer om en dag, klikker du på den aktuelle dagen. Finnes det en planlagt tid, vises dette, ellers vil du se informasjon om pause. Du kan bla deg gjennom dager ved å bruke pilene. Dersom du ønsker å se informasjon om en spesifikk dag, kan du velge dato gjennom å klikke på menyknappen og velge dato. Da vil du se skjematiden for denne dagen. Alternativt kan man også klikke på datoen øverst på siden. Vi kommer nå til å gå gjennom hvordan man stempler via Flex HRM Mobile. Vi går gjennom hvordan man stempler nærvær og fravær, samt hvordan man stempler overtid og konteringsbytte. Vi begynner med å klikke på ikonet for stempling. Øverst på siden ser vi en klokke som viser aktuell tid. Nedenfor klokken ser du din status, som vil fortelle deg om du er innstemplet eller ikke, samt eventuell informasjon. Nederst på siden ser du ulike stemplingsalternativer. Disse stemplingsalternativene kan variere med hvordan systemet er satt opp i din bedrift. I dette eksempelet kan du stemple inn, ut, inn og ut, fravær ut, fravær inn, fravær aktuell dag, overtid inn ut og et konteringsbytte. Vi begynner med å stemple inn ut og klikke på inn ut-knappen. Da skjer en stempling, og en informasjonstekst viser din status. Klikker vi på inn ut igjen, skjer en utstempling, og en tekst forteller deg om at du har stemplet ut. Stempler du ut innenfor et pausevindu, kan det stå at du har stemplet ut i pause. Stempler du ut for tidlig i forhold til systemets innstillinger, kan du bli bedt om å oppgi årsak til for tidlig utstempling. På samme måte kan du bli bedt om å oppgi årsak dersom du stempler inn for sent. De fraværsårsakene må få valget om å velge mellom, avhenger av innstillingene i ditt system. Her ser vi et eksempel på hvordan en tidlig utstempling kan se ut. Vi klikker på Inn ut, og ser at jeg må oppgi en fraværsårsak til for tidlig hjemreise. Velger jeg for eksempel velferdspermisjon, får jeg en beskjed om at jeg har stemplet ut på grunn av velferdspermisjon. For å stemple inn, klikker vi på Inn-knappen. Avhengig av stemplingsinnstillingene i systemet, kan vi bli bedt om å oppgi fraværsårsak til for sen ankomst. Når vi har valgt fraværsårsak, legges fraværet ut i timelisten, og vi blir innstemplet. For å stemple ut, klikker vi på Ut-knappen. Avhengig av stemplingsinnstillingene i systemet, kan vi bli bedt om å oppgi fraværsårsak til for tidlig utstempling. Stempler vi ut innenfor et pausevindu, kan det stå at vi har stemplet ut til pause. For å stemple ut med et fravær, klikker vi på Fravær ut. Da får vi opp en liste over årsaker til fraværet. Vi gjør et valg på aktuelt fravær, og dette fraværet vil legge seg ut i timelisten vår. Fraværet kommer til å legge seg ut på dagene som følger, helt til man stempler inn igjen.
For å stemple inn med et fravær, klikker vi på fravær inn. Da får vi opp en liste over årsaker til fraværet. Vi gjør et valg på aktuelt fravær som kommer til å legge seg ut i timelisten vår, og deretter blir du innstemplet. For å stemple ut med et fravær for aktuell dag, klikker vi på Fravær aktuell dag. Da får vi opp en liste over årsaker til fraværet. Vi gjør et valg på aktuelt fravær og ser at timelisten fylles med fravær ut dagen. Til forskjell fra fravær utstempling legges dette fraværet kun ut for aktuell dag, og man behøver ikke å stemple seg inn fra fraværet. For å stemple vår overtid, klikker vi på Overtid inn ut. Da får vi opp et valg over hvilken type overtidsgodtgjørelse vi ønsker. Eksempler på dette betalt overtid eller avspasering. Når vi har gjort vårt valg, får vi en beskjed om at vi har stemplet inn eller ut med overtid betalt. For å stemple et konteringsbytte, klikker vi på knappen Bytt kontering. Her kan du velge å bytte f.eks. kostnadssted eller prosjekt. I dette tilfellet bytter vi kostnadssted og klikker på feltet for dette. Vi ser umiddelbart de senest brukte kostnadsstedene og kan velge herfra. Alternativt kan man klikke på menyknappen og velge register. Da kan vi velge alternativer fra hele registeret. I dette tilfellet velger vi et alternativ fra listen over sist brukte. Når vi har gjort valget, klikker vi på OK og ser at konteringsendringen legger seg i timelisten. I denne seksjonen går vi gjennom funksjonen Timeliste. Der ser du alle dine timelinjer dag for dag. Har du rettighetene til det, kan du gjøre endringer på dine dager og manuelt registrere din timeliste. Vi klikker på ikonet for timeliste. For å registrere en ny timerad, klikker du på plusstegnet. Som et forslag vises din normale arbeidstimekode for arbeid, men du kan endre til en annen timekode ved å klikke på feltet. Deretter angir du fra og med klokkeslett og til og med klokkeslett. Man kan også legge til en kontering som hovedarbeidssted og prosjekt og en intern kommentar. Når vi ferdige, klikker vi på Lagre. Du kan se timelisten gjennom en dagvisning, ukevisning eller månedsvisning, og du bytter ved å klikke på menyknappen oppe til høyre. I ukevisningen her ser man en saldosummering for den utvalgte uken. Bytter vi til månedsvisning, ser vi en saldosummering for den utvalgte måneden. Vi kan scrolle her for å se hvordan timer har blitt rapportert. Ønsker man å korrigere en dag, kan man klikke seg inn på aktuell dag for å korrigere. Dersom du ønsker å fordele en dag på ulike konteringer, kan dette gjøres gjennom funksjonen Konteringsfordeling. Klikk på menyknappen oppe til høyre og velg så Konteringsfordeling. Her kan du fordele din rapporterte tid gjennom f.eks. å angi timer per hovedarbeidssted. Du kan også endre slik at du angir en prosentuell fordeling gjennom å klikke på menyknappen og velge Fordel prosent. Da vil du få en beskjed om at du endrer fordelingstype og at timelisten må lastes inn på nytt. Vi klikker på Ja og kan nå fordele vår tid prosentuelt. Vi endrer på eksisterende rad og angir 50% på hovedarbeidssted 5934. Nå ser vi at vi har 50% igjen å fordele. Vi legger da til en ny kontering ved å klikke på plusstegnet og fordeler resterende prosent på aktuelt hovedarbeidssted.
når vi ferdige med fordele dagen, klikker vi på fordele, og timene I timelisten fordeles deretter. Vi kan fordele konteringer på enkeltdager eller en hel periode. Vil du se informasjon om en dag, som skjematider, status og saldoverdier? Klikk så på Vis daginformasjon. Her vises en summering av informasjon for valgt dag. Vi kan se både skjematider og saldoverdier, og hvilke salder som vises avhenger av innstillingene I ditt system. For å granske en dag, legg inn en overtidsmarkering eller registrere en refusjon, klikker du på menyknappen oppe til høyre. Her ser du funksjoner som tilhører timelisten. Du kan klarmarkere, du kan legge inn en overtidsmarkering, og du kan registrere en refusjon. Om vi klikker på klarmarkere, får denne dagens status klarmarkert. Man kan også ta bort klarmarkeringen ved å klikke på Ta bort klarmarkering. Dette kan gjøres så lenge timelisten ikke har blitt gransket I neste arbeidsflytnivå. Klikker vi på overtidsmarkering, kan vi velge en overtidsgodtgjørelse for valgt dag. Her ser vi at om vi velger utbetaling, at det legges ut en overtid på ettermiddagen. Klikker vi på refusjoner, kan vi her legge til en refusjon. Vi velger da I listen over refusjoner den refusjonen vi ønsker å registrere. Videre velger vi aktuell dato. Og klikke på Lagre. Nå har vi registrert en refusjon I timelisten vår. Dette var eksempler på hvordan man kan granske en dag, hvordan man legger inn en overtidsmarkering, og hvordan man registrerer en refusjon. I funksjonen Saldo og oversikt ser du periodens summerte verdier for nærvær, fravær, eventuell fleksitid, avspasering og ferie. Hvilke saldoer du ser her avhenger av innstillingene I ditt system. For å se saldo for én dag viser vi til daginformasjonen I timelisten. I denne seksjonen går vi gjennom fravær I FlexHRM Mobile. Vi går gjennom hvordan man søker eller registrerer fravær, og hvordan man kan se fravær som har blitt registrert. Vi begynner med å klikke på ikonet for fravær, og du vil se en liste over registrerte fravær. Klikker du på menyknappen oppe til høyre, kan du velge å også se historikk. For å registrere et nytt fravær, klikker du på plusstegnet og angir deretter dato og tid dersom fravær en del av en dag, fraværsårsak og en eventuell melding. Dersom fraværsårsaken du har valgt må godkjennes, kommer en melding til å sendes til din leder som håndterer søknaden. Dersom fraværet ikke behøver å godkjennes, kommer den til å legges ut direkte I timelisten. I denne seksjonen går vi gjennom funksjonen Mine kollegaer I FlexHRM Mobile. Funksjonen Mine kollegaer fungerer både som en nærværsoversikt og inneholder kontaktinformasjon til dine kolleger. Her vises status, hvem som på jobb, samt at om du klikker på en ansatt kan ytterligere kontaktinformasjon vises. Vi klikker oss inn på Mine kollegaer. Her ser vi hvem som inne, hvem som ute og hvem som har fri eller fraværende. Klikker vi oss inn på en ansatt, får vi opp personens kontaktinformasjon. Dersom vi kun vil se de ansatte som inne for øyeblikket, kan vi klikke på menyknappen oppe til høyre, filter, og velge å kun se de som har status inne.
I denne seksjonen går vi gjennom funksjonaliteten for meldinger I FlexHR Mobile. Meldingsfunksjonen en systembundet funksjon, det vil si at du kun kan sende meldinger til og motta meldinger av andre brukere av FlexHR. Denne funksjonen må ikke blandes med de automatiske påminnelsene som systemet sender ut. Dette en melding fra brukere til andre brukere. Dersom det finnes uleste meldinger, indikeres dette med et siffer I en rød sirkel, hvor siffret forteller oss om hvor mange uleste meldinger det finnes. Om vi klikker oss inn på meldinger, ser vi at den uleste meldingen den første som vises. Hvis du vil se på allerede leste eller sendte meldinger, kan vi benytte oss av filtreringsfunksjonen. For å lese en melding, kan du klikke på den. Deretter kan du velge om du vil slette den. Og du kan også slette meldingen ved å swipe mot venstre. For å sende en melding, klikker du på plusstegnet. Videre angir du en mottaker, en tittel, prioritet og om du tillater svar, og til slutt en meldingstekst. Når du trykker på send, vil meldingen bli sendt til den eller de personene du valgte som mottakere. I denne seksjonen går vi gjennom varslinger og påminnelser I FlexHR Mobile. I FlexHR Mobile kan du få varslinger I ulike former. Dette kan være påminnelser som systemet har generert for å påminne en bruker om at oppgaver skal være klare innen en dato, som for eksempel å klarmarkere en timeliste, eller at en leder må attestere en reiseregning. Du kan også få varslinger om at du har mottatt en melding for å ikke overse denne. Alle disse varslingene håndteres på samme måte, selv om innholdet I de kan variere avhengig av hvilke påminnelser en bruker skal ha. Selve varslingene synes kun om det finnes påminnelser som har blitt sendt ut og som ikke har blitt behandlet. Disse varslingene vil være synlige øverst I FlexHR Mobile. Når vi klikker på ikonet for varslinger, listes alle varslinger som ikke har blitt behandlet. Den varslingen som har en pil til høyre gjør at når du klikker på varslingen, vil du tas til en visning som varslingen dreier seg om. Varslinger uten en pil fungerer mer som en informasjon. Dersom du vil tømme listen over varslinger, kan du klikke på søppelkassen. Dersom du vil ta bort enkelte varslinger, kan du heller swipe til venstre på den aktuelle varslingen og klikke på «Ta bort».